Næringsministeren har beskyldt Høyre for å bløffe i alle sine angrep på formuesskatten. For selv om partiet har kalt skatten for en giftpille i norsk næringsliv, har Høyre selv kun foreslått små endringer på den samme skatten i sitt alternative statsbudsjett. Noe som fikk Jan Christian Vestre til å hente frem bløffordet i Stortinget nylig. Heidi Nordby Lunde, stortingsrepresentant fra Høyre og medlem av finanskomiteen. Var det ikke så ille med den formuesskatten likevel? Jeg er egentlig enig med næringsministeren. Det bør gjøres mer for å redusere den ødeleggende særbeskatningen av norske eierskap som vi har i Norge. Men når Høyre nå har da prioritert å fjerne hele Arbeiderpartiets midlertidige forhøyde arbeidsgiveravgift, så er det fordi at det er det næringslivet sier til oss at det er mest prekært nå, i tillegg til at vi gjør da mindre endringer på å redusere formuesskatten. Men hvorfor prioriterer man en midlertidig skatt, som jo i ordets betydning er midlertidig enda enn varig? Fordi at det høres ikke ut som den kommer til å være midlertidig, og når norsk næringsliv sier at dette hindrer faktisk omstilling, både digitalisering og til grønne omstillingen, på å ansette riktig kompetanse, så mener vi at det er riktig og viktig å fjerne den først, når regjeringen da åpenbart ikke har tenkt å gjøre noe med det. Og så er jeg helt enig med at vi må gå videre med å redusere og fjerne redusere formuesskatten i Norge. Men når vi ser nå hva som skjer med det østlandsopprør vi har, et næringsliv som sier at dette her er et problem, så må Vestre gjerne peke på oss i Høyre at vi ikke gjør nok. Men dette her er jo en debatt som kommer til å vedvare. Hva kommer det Arbeiderpartiet til å gjøre for å redusere denne skatten? Ja, to skatter som da vi må jonglere, Jan Christian Vestre, næringsliv minister fra Arbeiderpartiet, men bløff, tror du egentlig ikke er... Nei, det har jeg ikke sagt for Stortinget. Jeg bare sier at dette er et eksempel på at Høyre sier en ting og gjør en annen ting. Nå har altså Linda Hofstad Helleland, som ikke er her i studio da, men som er Høyres næringspolitiske talskvinne, sagt at skattepolitikken til regjeringen er en giftpille, og at den stopper alle investeringer. Og da ville jeg jo trodde at Høyre gjorde noe aktivt grep da, for å fjerne formuesskatten, og så kommer altså Høyres alternative statsbudsjett, og da beholder de 92% av formuesskatten, beholder hele utbytteskatten, og det betyr at hvis du har 20 millioner i aksjeformue, så får du altså 55 kroner om dagen i skattelette fra Høyre, og dette føyer seg inn i en rekke eksempler vi har sett. Før i fjor sa Høyre at regjeringen innførte skattesjokk for næringslivet, så kom Høyre sitt eget alternative statsbudsjett, og da økte Høyre skattene for næringslivet med 36 milliarder kroner. Men er det viktig hva næringslivet sier, eller hva Høyre gjør i sin alternative budsjett? Jeg synes det er litt rart at Høyre ikke tar ansvar, og at Høyre bruser voldsomt med fjærene når regjeringen legger fram et ansvarlig statsbudsjett som skal få kontroll på inflasjonen, trygge rammebetingelsene i Norge, og også bidra til sosial omfordeling, og så gjør de noe helt annet etterpå. Og jeg lurer også på, hva er egentlig Høyre sin næringspolitikk om dagen? Jeg hører veldig mye snakk om å kutte skattene. Før vi kommer til å bare ta den med formuesskatten, siden dere ikke gjør så mye med den, så sender det jo et signal om at den kanskje ikke var så lett å erstatte likevel. Jo, vi kommer til å fortsette å jobbe med å redusere formuesskatten slik vi har lovet, men husk på at da vi satt i regjering, så gjennomførte vi mange reformer for å på sikt redusere statens både omfang og utgifter, slik at de skattelettene vi ga i regjering også skulle være bærekraftige på sikt. Nå har vi en regjering som reverserer reformer raskere enn vi får nevnt dem, samtidig som de legger opp til en såkalt aktiv næringspolitikk som så langt har betydd økt formuesskatt, økt utbytteskatt, grunnrenteskatt, investorflukt, usikkerhet, utflating av jobber og investeringer, og nå utreder de EØS-avtalen og utreder også forbud mot overskudd i bedrifter. Men litt av det fine, eller morsomme med å kunne lage alternative budsjetter, er at man slipper at de blir vedtatt, men du kan sende ganske sterkt signal om hva du da ville ha gjort i stedet, uten å måtte vedta det. Hvis man da fjerner en skatt som er midlertidig, og beholder en som er permanent, sender ikke det også et signal til norsk næringsliv fra Høyre? Jeg er sikker på at programlederen vet at Høyre er et ansvarlig parti som uavhengig av om vårt alternative budsjett blir vedtatt eller ikke, alltid legger fram... Usikker på om vi ville brukt de ordene på lufta som programleder, men ok. Altid legger fram budsjetter som dersom noe skulle skje og vi skulle styre i morgen, at vi kan styre på fra dag 1. Men som sagt, for å kunne redusere skatter og avgifter på det nivået vi gjorde da vi satt i regjering, så fordrer det også at man gjennomfører reformer som gjør at man kan redusere statens omfang og også da bidra til bærekraftig næringspolitikk. Du har mer enn prøvd deg i næringslivet selv, Vestre. Er formuesskatten for eksempel en veldig god og rettferdig skatt? Formuesskatten er en omfordelende skatt. Så har den i likhet med alle andre skatter og avgifter noen sider som også kan være problematiske.
men det er ikke noe aktuelt å fjerne en skatt som ville gjøre 27 000 nordmenn til nullskattytere, og det er også derfor Høyre med 8 år og borgerlig flertall heller ikke fjernet den, og såpass ærlig synes jeg det kunne ha vært. Så har vi sagt at vi ser gjerne på forslag til forbedringer av skattesystemet, hvis man kan gjøre justeringer som gjør det enda bedre for jobbskaperne, så det er bra. Den midlertidige skatten som vi snakket om innledningsvisa, eller arbeidsgiveravgiften, hvor midlertidig er den? Den skal bort, og vi har startet utfasingen av den, og den ble innført i en tid da vi også har opplevd den verste inflasjonen i Norge siden jappetiden, og har vi klart å holde prisveksten lavere enn stort sett de fleste av våre handelspartnere, lavere enn gjennomsnitt i EU. Vi nærmer oss sannsynligvis rentetoppen, og det er jo blant annet fordi vi har en ansvarlig finanspolitikk og trygge norsk økonomi. Men jeg vil bare svare på denne påstanden også om at alt er så grusomt i næringslivet, og dette er også en del av Høyres strategi å ikke ta ansvar. For de snakker altså Norge systematisk ned. Nå får vi høre at alle flykter, det investeres ikke, det satses ikke. Fakta er at det aldri har vært investert mer i norsk næringsliv enn nå. Det etableres 6000 nye bedrifter hver eneste måned. Det er færre konkurser nå enn det Høyre satt i regjering. Vi har aldri eksportert mer fra fastlandet nå. Det er 130 000 flere som har kommet til jobb på vår vakt, nesten alle i privat sektor. Og den underliggende veksten i offentlige utgifter er lavere med oss enn den var med Erna Solberg. Så det må liksom slutte med alle disse påstandene og love skattelette til næringslivet og så bare gi dem smuler. Fortell heller hva som er næringspolitikken, og det har vi ikke hørt fra Høyre nå på snart 2 år. Hei, Norrblund. Ja, altså for det første så benytter næringsministeren her noen stråmenn med at han sier at det ville vært 27 000 nullskatteytere. Vår politikk er å redusere formuesskatten og prioritere på arbeidende kapital, for det er det som ødelegger for bedrifter og arbeidsplasser over hele Norge. At investeringsaktiviteten er rekordhøy, at det skapes arbeidsplasser, at det er mange nye etableringer, er egentlig en naturlig opphenting av økonomien etter en global dødelig pandemi, og det er ingen av dette som ikke er omtrent på samme nivå. Som så det er ikke noe med politikken å gjøre. Dette er en naturlig opphenting. Og så har jeg lyst til å si en ting til. Jeg er ute og møter og er på bedriftsbesøk hver eneste uke, det er jeg sikker på at Vestre også er. Jeg tror den måten å møte næringslivet og kritikk av egen næringspolitikk på er noe av det som bidrar til mer politikerforakt, og at jeg møter et næringsliv nå som jeg aldri har sett så frustrert og forbannet noen gang. Av og til må jeg sitte i bedriftsmøter og forsvare Arbeiderpartiet, fordi folk er drittlei den uendelige ordstrømmen av hva aktiv næringspolitikk betyr, når man faktisk ser konsekvensene for norsk næringsliv i dag, og at da regjeringen ikke er villig til å høre på den kritikken i gang. Er de like forbannet på deg når du er ute, Vestre? Nå følger Heidi Høyres kommunikasjonsrådgivers rådgivning. Jeg har ikke nevnt aktiv næringspolitikk med ett ord i denne sendingen. Jeg bare sier at dere bør være ærlige om egen politikk. Dere drar altså land og strand rundt og lover skattelettelser. Dere skal fjerne formuesskatten. Dere beholder 92% av den. Det står altså ikke til troende. Og i stedet for å bare angripe regjeringens økonomiske politikk, som faktisk gir gode resultater for næringslivet, fortell heller da hva som er Høyres alternativ. Hva er det dere vil gjøre annerledes? Hvordan vil dere gjøre hverdagen bedre for små og mellomstore bedrifter? Vi har satt i gang det grønne industriløftet. Vi skal forenkle for bedriftene. Men hvorfor svarer du før du drar hele den listen? Fortell hva dere vil gjøre annerledes. Altså, vi snakker om et næringsliv her som opplevde Høyre i 8 år i regjering, som sørget for å ha en balansert skatte- og avgiftspolitikk som gjorde at folk investerte i arbeidsplasser, flagget industri hjem og sørget for å skape næringsliv over hele landet. Dette vet de at vi kan og vil gjøre når vi kommer tilbake i makten igjen, og det kommer også til å bety at selv om vi nå prioriterer å fjerne den forhøyde arbeidsgiveravgiften, som de mener skader omstillingen av Norge, så kommer vi til å fortsette å redusere formuesskatten fordi den er skadelig for norsk eierskap. Og da hører vi altså, selv på 3 forsøk, så er det umulig å få høre hva som er Høyres næringspolitikk. Vi hører løfter om å fjerne en formuesskatt. Den hadde dere 8 år og borgerlig flertall på å ta bort. Det gjorde dere ikke. Og dere beholder altså 92% av formuesskatten i deres alternative statsbudsjett, og det synes jeg ikke er å være ærlig overfor hverken bedriften eller næringslivet. Nå opplever bedriftene våre inflasjon, det er mangel på arbeidskraft, det er krig i Europa, det er energikrise. Vi burde vært mer ansvarlige og vært ærlige om hva det er vi faktisk vil gjøre annerledes. Så da registrerer jeg at Høyre i stort sett er enig med Arbeiderpartiet i næringspolitikken, og det er jo vel og bra det. Og så ber jeg bedriftslederne merke seg at det er langt mellom liv og lære. Ok, jeg tror ikke... Heldigvis, men næringslivet vet veldig godt hvordan næringsgrunnlaget var i Norge under 8 år med Solberg-regjeringen. Jeg er helt sikker på at de vet at det kommer til å ta ikke tilbake til seg. Der hadde vi så mange gjentakelser at jeg sier takk til Jan Christian Vestre, næringsminister fra Arbeiderpartiet, og Heidi Nordby Lunde, stortingsrepresentant fra Høyre.